Optimalt sett så ville man ha brukt StreamVim i alle tre fasene av et bygg. Fra tidlig prosjektering til byggeri og drift og vedlikehold. Og det er jo da du får den største verdien av det, for da får du med den røde tråden. Som da er fra tidlig prosjektering, byggeri til drift og vedlikehold. Og så har du muligheten til å bruke ett system for å ivareta all kommunikasjon og dialog. I prosjektering så er det kanskje den store gevinsten at du har på en måte et system der du både kan samhandle, ta beslutninger, se underlaget, ha diskusjonsunderlaget og kommunisere direkte over et system der du på en måte har en full logg over både hvilke problemstillinger som er tatt opp, hvem som har ansvar for å gjøre jobben, og eventuelt frister og type oppfølging. StreamVim kan i produksjon, eller byggeriet, da, brukes til å ha med seg modell og tegninger ut på håndholdte enheter til alle guttene og jentene som er i produksjon. Du har muligheten til å gå befaringer, forbefaringer, vernerunder. Du har muligheten til å kjøre byggemøter internt i StreamVim med bruk av arbeidsflyter, men du kan også sette opp arbeidsflytene for å ta avvik, KS og intern kommunikasjon på fagbasis. Hvis du som byggherre ønsker å bruke StreamVim gjennom et byggeri, så har du også muligheten til å berike modellen med bilder fra byggeriet. For da ligger veldig mye dokumentasjon allerede knyttet til modellen. Da er det ikke så veldig mye som skal til, før du også kan koble på et drift- og vedlikeholdssystem, der du kan opprette arbeidsordre, dokumentere avvik, fortløpende dokumentere behov for både oppdatering av som bygget dokumentasjon, men også da kunne jobbe mer med den dynamiske delen av drift og vedlikehold. Så er det også muligheten til å sette opp arbeidsflyter som går på Spilt. For det er utrolig med endringer som foregår gjennom et driftsperspektiv. Så det vil si at når du har entreprenører som er inn og gjør endringer i forhold til om det da er stikkontakter som flyttes eller dører som flyttes, så har du muligheten til å opprett et spillpunkt som du da sender rett til de rådgivende som oppdaterer modellen, så at du får brukt modellen aktivt gjennom hele byggets livssyklus.